Takk, president. De siste skal bli de første, heter det vel. Jeg vil tilbake til forskningsministeren og stille henne et spørsmål. Vi vet at det er viktig for et land å investere i ny kunnskap. Selv om det går bra i dag, så trenger vi ny kunnskap for å kunne møte utfordringene i morgen. Og vi ser også at andre land som har store økonomiske problemer klarer å satse på forskning. Den engelske finansministeren sa når han la frem et budsjett med kutt over nesten hele linjen, at det var viktig å skjerme forskningsbudsjettet, for det var der investeringene lå som skulle få landet ut av krisen. De fleste land har et 3%-mål, det vil si at 3% av bruttonasjonalprodukt skal brukes til å utvikle ny kunnskap. Norge har også dette målet. Regjeringens Soria Moria-erklæring fra 2005 sa at dette målet skulle nås i 2010, men sånn gikk det ikke. I Soria Moria II-erklæringen fra 2009 så heter det at målet står fast. Men det står ikke når det skal nås. Og foreløpig ligger altså Norge dårligst an i Norden, mens alle de andre nordiske landene har nådd sine mål, så har Norge ikke gjort det. Vi er faktisk bare litt over halvveis til målet. Så spørsmålet mitt til statsråden blir om hun egentlig har tro på dette målet. For hennes egen statssekretær har faktisk et par steder skrevet at det er både et meningsløst mål og et idiotisk mål. Er statsråden enig i dette, eller holder hun fremdeles fast på dette målet? Statsråd Tora Aasland. President, for det første så vil jeg si at målet er delt opp i 2% av de 3 er det næringslivet som skal sørge for, og den 1% skal staten sørge for. Hos oss er det mye å gjøre for næringslivet, for å si det sånn. Det er den viktigste grunnen til at det er forskjellig fra de andre landene. Og det vi alle sier om dette målet, det er at det er veldig vanskelig å styre etter. Vårt bruttonasjonalprodukt er ikke helt som andre lands bruttonasjonalprodukt. Når det for eksempel er krig i verden, så er det dårlig for forskning, for da er prosenten lav. Når det er finanskrise, så er det bra for forskning, for da får man et lavt BNP og dermed en høy forskningsandel. Så det vi gjør, president, det er å styre forskningen etter forskningspolitiske mål, og da har vi faktisk fått til ganske mye. Vi har hatt en vekst i forskningen siden 2005 på 50%. Og hva har dette gått til? Jo, det har gått til bedre kunnskap om klima, en kraftinnsats for klimaforskning. Det har gått til økt støtte for det vi kaller for nysgjerrighetsdrevet forskning. Det har gått til store avsetninger til vitenskapelig utstyr. Og det har altså gått til grunnlaget for våre universiteter og høyskoler for å kunne gi studentene den beste undervisningen innenfor alle fag og alle områder. Så denne forskningen kommer samfunnet til nytte. Den er viktig for landets forskningsinnsats. Og jeg tror de aller fleste land nå som har 3%-målet, som vi ganske riktig fremdeles har gått bort fra en årstallfesting av det målet. Vi har det som et langsiktig mål, men det er ikke den måten vi styrer forskningen på. Det er mange andre måter å måle forskningsinnsats på som er viktigere for oss. Det kan hende at mange andre land ikke behøver å styre etter når de skal nå dette målet, for de har faktisk nådd målet allerede. Men det har tydeligvis ikke regjeringen tenkt at Norge skal gjøre. Jeg tror jeg nesten kan si det sånn at om regjeringen nå sitter i 10-15 år til, så vil den likevel ikke nå målet. I alle fall ikke med den takten som forskningsbudsjettene har nå, for akkurat nå er det ikke noe vekst. Akkurat nå står det stille. Det står stille i år, og det står stille til neste år hvis vi ser på realveksten. Jeg synes at statsråden skal være ærlig nok når hun snakker om at et budsjett har økt med 50% på noen år, og si at realveksten er cirka halvparten. Og at realveksten i alle budsjetter har ligget på det nivået minst, og at forskningen dermed har tapt terreng i regjeringens budsjetter. Statsråden for forskning har vært ikke en budsjettvinner, men en budsjettaper de siste par årene. Så ærlig kunne hun være til å innrømme det. Og så, når næringslivets forskning er den store utfordringen, hva gjør regjeringen for å øke næringslivets forskning da? Statsråd Aasland. President, forskning er en av vinnersakene i regjeringen, og jeg er helt enig i at realveksten er på 27%, men det er også en betydelig høyere realvekst enn mange andre områder har fått i budsjettene.
Så det er ingen tvil om at vi har kommet opp på et høyt nivå i forskningsinnsatsen. Vi holder det nivået, men vi er faktisk opptatt av hva vi forsker på, og hvordan kvaliteten er på forskningen, og at vår forskning også er et viktig bidrag inn i den internasjonale forskningen. Og det viktigste vi kan gjøre for å nå det 3%-målet, det er at regjeringen sørger for at statens andel er på den 1% som er vår andel. Og der er vi ganske nær. Så har vi et stykke vei å gå for næringslivets 2%, og da er det mange måter å stimulere det på. Og jeg velger å tro at en ting er de økonomiske stimulansene, men at næringslivet selv innser betydningen av å skaffe seg ny kunnskap for å kunne være mer offensive i et marked med krevende kunder. Det tror jeg Warloe og jeg kan være enige om, at her burde det kanskje vært mer tenking om det fra næringslivets side.